en terráqueos. Brev som var sammenbundet. Og det var en brev som min far, Alex, hadde tatt vare på. Skrevet. Han var student i Trondheim, og mora hans, hun Johanne, hun var her i Kirkenes. Hun skrev brev til sin sønn, og han tok vare på dem. Jeg har ikke hørt noe fra han, Odd. Jeg er så bekymret for han. Krigen er vel snart slutt, håper jeg. Og Terboven er på besøk her for tida, sies det. Hjertelig hilsen fra mor. We'll meet again. Don't know where, don't know where. But I know we'll meet again some sunny day. På en måte kunne ha en kåk, en 25-års kåk med pølse, pils og popcorn som er tema her til barn.